Ja, fra vinter til høst på Hamarøy. Og Tor Valle, du skal være på plass nå, født og båren der oppe. Og kjenner du igjen noen av typene her, noe av miljøet i dag? God kveld, Toppen. God Ja, dag. jeg har fulgt med her. Og jeg er jo født i 1946, og fra årene etter krigen så kan jeg jo huske fiskerbøndene og vadmelet og hester og sleder og en og annen nordlandsbåt i daglig bruk. Men de forsvant fort utover 50-tallet. Det var jo slik at mye gammel kultur ble båret i fjæra og brent etter hvert som fremskrittet gjorde sitt inntog under gjenreisningen. Men du, er det noe igjen i dag, da? Ja, vi har jo tatt vare på en del. Vi har bygdetun og en del bygninger som vi prøver å holde i hevd for liksom å ha for etterslekten. Men Lynne, da? Er folk maken? Ja, vi har jo en og annen av de gamle som har bevart den breie dialekten. Vi har jo ord som hein og nevan og tein, sånn som gjelder mitt fag. Ja. Og som utmerker seg med slagferdigheten, altså de er ordvisse, og at de har et rikt språk med bruk av bilder. Ja, jeg glemte visst, tror jeg, å si at du er stedets eneste tannlege, og du er Hamsun-opptatt. Lever Hamsun i dag på Hamarøy? Ja, vi kan vel si at kommunen i sin kulturpolitikk har tatt han frem igjen og profilert seg sterkt på Hamsun, restaurert hans gård ifra 18 eller 1913 til 17, der han bodde og drev. Og likedan på Trane, en del av et miljø der han jobba som handelsbetjent, et lite Sirilund nærmest. Og vi satsa jo også innenfor teater på oppsetninger av dramatiserte romaner. Vi har hatt både Segelfoss by og Eventyrlandet og Ja. Han og svermere og funnet frem vadmelet og røysertann igjen, har vi gjort utover 80 år. Jeg skjønner at dette ligger i hjertet ditt, og da jeg snakket med deg på telefonen, så du skildret så nylig naturen på Hamarøy, og nå ser vi på bildet. Kan du ikke prøve å gi et lite inntrykk av hvordan du opplever det? Akkurat nå i kveld, ja, så har vi Eventyrlandet her, tror jeg, slik som Hamsun beskrev det bak hundrede mile. Det er slik at vi har fått høsten med fantastisk fargespill i rogn og osp og bjørk. Og så har vi hatt klar himmel, og nå er akkurat sola forsvunnet i vest, og himmelen står der rød. Så nå er det fint. Jeg sier takk til deg, Tor Valle, og eia var vi der alle sammen. Men vi må gå videre, og ja, akkurat nå kjennes det som lysår mellom Hamarøy og Paris, men det kan bli kortere. Jo, før vi aner det, hadde jeg nær sagt. Christian Borch, etter Dagsrevyen har det også skjedd noe? Og får vi høre det ferskeste? Ja, absolutt. Nå stengte jo altså valglokalene da ved den franske folkeavstemningen om EF-unionen for ca. 50 minutter siden. Og vi har fått sånn tilnærmet, kan vi si, da, de første resultatene. Meningsmålinger som er basert på galluper som er tatt av folk rett etter at de har avgitt stemme, tyder nå på at det blir 51% eller 51,5% for. Det er jo, la meg si det da, ikke det endelige resultat, men slike exit polls, som det heter på fagspråket, de er vanligvis veldig gode. Jensen, han sa før i dag at nå er det så dramatisk at selv litteraturen greier ikke å få til livets alminnelige drama. Nei, han har absolutt rett i det. Ja, han har det. Du, betyr dette at vi plutselig kan få et slags USA, et Europas forente stater nå? Nei. Overhodet ikke. Altså, for det første er den unionsavtalen det blir lagt opp til i Maastricht-avtalen noe helt annet enn den amerikanske unionsgrunnloven. Det er egentlig noe helt nytt. Altså, det er en politisk konstruksjon som vi aldri har sett maken til før. Det er det ene. Men en annen ting er at jeg tror at resultatet av denne folkeavstemningen er så magert, altså det er så lite flertall for ja, at det skal veldig, veldig godt gjøres å få trumfet gjennom Maastricht-avtalen i sin nåværende form ved årsskiftet, slik som planen er. Flertall er liksom så bittelite at jeg tror det kommer til å bli et veldig urolig, veldig turbulent, som vi kaller det, politisk miljø fremover nå. Du nevnte dette med tja og ja og nei og i Dagsrevyen. Kan du litt grann ta det en gang til, så alle er helt sikre på hva du mener med det? Ja, nei, altså det vi mente var at blir det nei ved folkeavstemningen i Frankrike, så er liksom løpet godt. Da er Maastricht-avtalen om en økonomisk og monetær og en politisk union sten død. Blir det et klart ja-flertall, så er det formelt sett greit, men det kan allikevel være en del skjær i sjøen. Og blir det et tja-flertall, som det ser ut til å bli nå, altså et eller annet sted midt imellom, litt grann mer på ja, men ikke noe mer, så tror jeg i hvert fall at det er uttrykk for at
folkets oppfatning om dette såpass negativ at det vil måtte føre til endringer i Maastricht-avtalen, slik at det blir noe annet, altså. Og at det da kan komme i stand ved årsskiftet, tror jeg veldig litt sannsynlig. Ja. Dere skal ha en sending i kveld. Ja. Hva du skal by på der? Ja, altså for det første skal vi jo by på bekreftelsen eller avkreftelsen om det jeg sier nå riktig. For der får vi da de endelige resultatene regner vi med. Denne sendingen går på luften klokken 23 i kveld. Da skal vi også ha de internasjonale reaksjonene og prøve å få tegnet og fortalt litt om hvordan det hele kommer til å utvikle seg videre fremover. Og fremfor alt så skal vi altså ha fire av våre ledende norske politikere i studio som da vil kommentere hvordan dette resultatet slår ut i den norske debatten. Tør en eldre kollega be deg gå ned og forberede deg til dette store møtet dere skal ha? Jeg tror også en eldre kollega har et poeng. Ja. Ja. Og så skal jeg bare få lov til å minne om at det skjer klokka 23, altså det en sending fra Dagsrevy-redaksjonen klokka 23 i dag. Og nå skal vi videre på naturens veier, og som en skjebnens ironi denne dag med Frankrike-avstemningen, så heter da naturligvis den På ville veier.